his young Norwegian chef. In fact, we think he's probably our youngest competitor. He's 20 years old. He's a musician and an apprentice in a Michelin-starred restaurant. And the clock has started, so off you go, guys. Hvert år arrangeres det verdensmesterskap i pasta. I år tar det plass i Milano, og 18 unge kokker fra hele verden skal delta i den gjeve konkurransen. Det er første gang en kokk fra Norge deltar, og vi skal følge Norges store håp, Benjamin Vikserot, og bli med han på reisa til Italia, der han kjemper for å bli kåret til verdens beste pastakokk. For to år siden fikk en ung kokk fra Haugesund sjansen til å jobbe på utplassering i to uker på Michelin-restauranten Stadholdegården som ligger bak meg her. Den tida brukte han godt, for samme dag som lærlingeperioden var over ble han tilbudt kontrakt, og han jobber nå som kokk på en av Norges beste restauranter. Han har meldt seg på verdensmesterskapet i pasta og er en av de få utvalgte som skal reise ned til Milano for å kjempe om verdensmestertittelen. Hallo. Jeg kommer nede og slipper inn. Hvor lenge har du bodd her da? Jeg er akkurat nyinnflyttet her faktisk. Jeg bodde i Oslo i to år, men det var på en liten 15 kvadratmeters kott. Og nå er det sånn penthouse, eller? Ja, det var det forrige. Det var i femte etasje, men det er litt større dette her, heldigvis. Litt større kjøkken. Så bra. Det er det som teller da, er det ikke det? Jo. Men du, hvordan trives du i Oslo? Du er jo egentlig fra Haugesund. Ja, altså, egentlig så er jeg født her i Oslo. Jeg bodde her i 3 år før vi flyttet til Haugesund, for moren min er derfra. Så for meg så er det egentlig som å komme på en måte hjem da. Selv om jeg ikke har veldig mange minner herfra, så har det føltes helt naturlig å flytte her. Og det er veldig deilig å komme til Oslo. Det her liksom mulighetene ligger, føler du? Det er det. Det er her det skjer. Spesielt i restaurantbransjen så er det de beste restaurantene, de som har mest, liksom, størst navn og kontakter og sånn, spesielt som er viktig i min bransje, så er det her det skjer. Men du, hva var det egentlig som gjorde at du ville bli kokk? Det er jo... Skjønner du, du har valgt det her for lenge siden. Ja, jeg har det. Altså, faren min har alltid vært interessert i mat, og det gikk alltid i matprogrammer på TV da jeg var liten. Så det første minnet mitt er vel da jeg var 3-4 år, og så Jamie Oliver på TV når han liksom var ny og akkurat kom på TV i Norge. Og han var liksom down to earth, og han var ikke redd for å liksom bruke henne, og det var noe som inspirerte meg da. Så jeg har vært veldig inspirert av Jamie. I'm an artist, model and musician. But my passion and work is cooking. The creativity and lifestyle is what draws me into it. Much like rock and roll, cooking gotta go fast, loud and dirty. The chefs are really the new rockstars. Du, i denne søknaden din så sier du at du er artist og en rock'n'roll-sjef. Hva legger du egentlig i det? Nei, altså, jeg spiller i band, og jeg er veldig opptatt av musikk. Det er liksom min andre lidenskap utenfor mat. Så går det veldig mye musikk. Og det går ofte i rock, og jeg liker liksom... Og sammenligne det med liksom, rockestjerner og den livsstilen er faktisk ikke så annerledes fra kokkelivsstilen. Okay. Både på godt og vondt. Det er lange netter og kvelder, og det er mye jobb, og det går i hovedet på det hele tiden. Det surrer, og du skal være kreativ, og du skal... Så du må liksom prestere hver kveld akkurat som en artist skal prestere på scenen, sant? Mm. Men hva er det du skal lage for meg nå? I dag så tenkte jeg å lage en av mine favorittpastaretter, som er veldig, veldig enkel. Det er bare olivenolje, chili, hvitløk og fersk basilikum. Og that's it. Men det er liksom akkurat det som liksom trekker meg til pasta og italiensk mat generelt, at det er så enkelt. Det er få ingredienser, men gode råvarer og... Det er den liksom renheten i selve
I selve måltidet da, som ja, når jeg har vært I Italia får jeg pasta med pesto og asparges og poteter liksom, og that's it, og det så fantastisk godt. Men Benjamin, du 19 år og jobber på en av Norges beste restauranter. Altså, I så ung alder. Hva tenker du egentlig om deg selv? Tenker at ja, jeg veldig ydmyk og takknemlig for å faktisk få jobbe på et sånt sted. Jeg var helt I sjokk når jeg fikk tilbudt plassen etter jeg hadde vært utplassert her. Og jeg har alltid sagt til meg selv og andre rundt meg at jeg gjør bare det jeg får beskjed om på min måte. Altså, jeg gjør mitt beste, og mer enn det kan jeg ikke gjøre. Som 19 år gammel kokk på en Michelin-restaurant vet Benjamin tydeligvis hvordan å jobbe hardt. Hver dag tar han trikken ned til jobb for å gi sitt aller beste blant kokkene på Stadtholdegården. Her kreves det intet mindre enn perfeksjon på hver rett som skal ut I restauranten. Tempoet høyt, og man skal holde hodet kaldt for å unngå å gjøre noen feil. Hva det som skjer nå, Benjamin? Jeg tror noen av disse løkene var litt kraftige, og så står jeg på litt feil sted I forhold til ventilasjon. Så nå blir jeg litt emosjonell. Hvor mye blod, svett og tårer kan vi vente oss I Milano? En del. Hva det som gjør at en kokk som Benjamin passer inn til å jobbe på akkurat Stadtholdegården? Nei, altså, når vi tar inn lærlinger, så skal de gjerne være veldig, eller være gode og flinke, og så altså, vise at man har anlag for tingene. Men det viktigste vi ser etter, det holdningen. At det en god holdning, at man har en god arbeidsmoral. Så det det viktigste. Og teknikker og smaker, det lærer man etter hvert. Men det holdningen som desidert det viktigste. Og der har Benjamin. Benjamin har en veldig god holdning. Han som, som jeg har sagt, engasjert. Han effektiv. Han motivert. Og han ikke bare faglig interessert, han også samfunnsorientert. Nå skal jo Benjamin være med I VM I pasta. Og hva tror du hans styrke kommer til å være I det mesterskapet? Altså, han flink med smaker, så det jo en styrke å ha. Og så han, som jeg sier, han effektiv og han fokusert. Og bare han holder hodet kaldt, så kan dette gå bra. Og hvordan han til å holde hodet kaldt? Sånn som oftest det greit, men han har jo vært med I andre konkurranser som Oslo Cup og sånt, som... Det var litt sånne stressede momenter, så kokte det kanskje litt I hodet på. Men bare for å jobbe opp med det og stole på seg selv. At han vet at han har smakene I seg, og at han jobber ryddig og ordentlig, så kommer det å gå bra. Nå som Benjamin valgt ut til å delta I mesterskapet, det bare å begynne å forberede seg. Det ligger en del arbeid som må gjøres I planleggingen av retten. Konkurransen går over 2 dager, hvor det skal lages 3 retter. Du nervøs, eller? Jeg jo nervøs. Altså, her kommer jeg 19 år fra Norge, som ikke en pastanasjon I det hele tatt, og skal konkurrere mot masse italienske kjøkkensjefer som liksom har fått pasta fra liksom fødselen og har foreldre som har lært de å lage pasta og de driver restauranter, så kommer jeg som akkurat ferdig utdannet. Og... Men hvordan forbereder du deg mentalt? For en ting jo alt det du skal gjøre I forhold til å lage mat, men liksom når du kommer ned dit og det virkelig liksom gjelder, hva det noe triks du gjør for å være mentalt forberedt? Jeg gjør det egentlig litt på samme måte som når jeg skal spille konserter. Jeg bare tenker at dette her gøy. Dette skal være gøy, og det derfor jeg gjør det.
jeg gjør det jo hele prosessen fram mot konkurransen jo det at du skal lære mye, og du lærer veldig mye på den prosessen, men når dagen kommer, så handler, tenker jeg at alt handler om å ha det gøy liksom, der og da. Det derfor jeg med på dette. Liksom. Det det som driver meg mest, at det gøy å være med på. Altså, selvfølgelig jo det å vinne en stor faktor, men jeg selv ikke sånn kjempekonkurransemenneske. Jeg gjør det mest for å kose meg og lære ting. Og det min filosofi da, på det. Så når jeg blir nervøs, så bare tenker jeg, ok, slapp av. Dette gøy. Ha det kjekt. Gjør ditt beste, fordi jeg kan bare gjøre mitt beste. Jeg kan ikke bedre enn det. Men du, så bra. Masse lykke til med forberedelser. Tusen takk. Og jeg gleder meg masse til å få lov til å følge deg til Milano i høst. Jeg gleder meg masse selv. Tvi. Tusen takk. We could be shameless, famous, running cool with the love that leaves us weightless. Benjamin, nå vi endelig i Milano, og det noen måneder siden vi møtte sist. Ja, det det. Hva har du gjort i sommer for å forberede? Jeg har slappet av litt, men det har vært en del øving. Jeg har prøvd å øve mest mulig på mitt eget kjøkken, som var på når du var besøkte meg. Fordi da har jeg liksom et utgangspunkt som ikke er der liksom ingenting kan bli verre enn et hjemmekjøkken på en måte. Greier du å lage god mat på et hjemmekjøkken med vanlig husholdningskomfyr og sånn, så skal det gå rimelig greit på et skikkelig kjøkken. Men du, har du fått noen triks og tips av norske kollegaer nå før du reiste, eller? Ja, jeg har jo det. Sjefen min, Bent, han har jo vært i en del konkurranser selv, og, så jeg har fått et par sånne små inside-tips. De sier det at jeg må bygge på mine styrker, da. Som min kjøkkensjef fortalte, at det med smak og være kreativ og sånn, men først og fremst smak i en sånn konkurranse som dette, der det ferdige produktet skal være, det må smake godt, det må se fresh ut, men alt så kommer det opp mye til smak da. Så det de egentlig mener er jo at du skal stole på deg selv? Ja, jeg må stole på meg selv, jeg må være selvsikker på hva jeg lager, og liksom gjøre mitt beste da. Det er jo sånn hjemmekjøkken, det er ikke noe. Det er bra jeg har øvd hjemme, ikke på restauranten. Ja, absolutt. Her det skal skje. Blir nesten nervøs bare på ta på benken her. Jeg så glad for at det ikke er som skal konkurrere i morgen. You will have 60 minutes for preparing the dish and preparing also the plates, the final plates. One full portion have to be shown to the jury, and this is the full portion that you would serve in your restaurants. And in these 60 minutes, you will also prepare 5 small portions for the tasting of the jury. And after tomorrow, we will have 9 winners. Nerven begynner å kikke inn nå, altså. Er du nervøs?
Nervene begynner å treffe når jeg kommer av flyet her i Milano og kjenner at okay, nå er det et program som skal følges, og nå er det bongas de neste dagene. Så kjenner jeg at det treffer litt, og spesielt når jeg begynner å lese på profilene til konkurrentene mine, da begynner det å treffe inn. Ja, for du skal nemlig duellere mot en østerrisk kokk nå først, en som heter Søren Hertzig. Hva vet du egentlig om han? Jeg vet egentlig ikke så mye. Jeg har valgt å ikke gjøre så mye research på mine kandidater. For det er litt sånn som grunnen til at løpehester har lapper foran på siden av øynene. Sånn at de bare skal se rett frem og ikke bry seg om det jeg ser på siden. For med en gang du begynner å se rundt deg, så kommer du til dette. Og det tenker på litt samme måte at jeg skal bare fokusere på mitt og ikke tenke på hva de andre leverer. For det er da du begynner å bli nervøs, det er da du begynner å gjøre tabber og så videre. So, Søren, you're from Austria. Why did you decide to compete in the World Championship of Pasta? So in the past, when I was young, my father was used to cook a lot of pasta. And then I think by myself, okay, why not? I can be a Pasta World Champion. So what is your relationship to pasta? In my blood fleets Italian. So how do you feel about competing to a Norwegian youngster in your first round? I mean, this Scandinavian countries are quite good in cooking. I mean, I love the cultures of the Scandinavian cooking, like number one, like Noma and all these restaurants. Yeah, I feel very proud, and I think it's gonna be a tough match. For myself, cooking is comes from the heart, and I'm not used to think that much about the competition, because I want to cook from my heart, and it should be a soul dish. So actually, I'm not prepared that much, so I just cooking from my heart, and we will see tomorrow. So it's going to be so exciting to see the two of you competing together. Thank you very much. So sleep well tonight and be prepared. Thank you. Hva sier magefølelsen i forhold til hvordan det kommer til å gå i konkurransen? Altså, magefølelsen sier at alt kan skje. Det er anyone's game, og det jeg føler meg ganske sikker på mine egne produkter og hva jeg skal levere. Da. Så mer enn det kan jeg ikke gå ut ifra. Altså, jeg er selvsikker på det jeg skal lage. Og utifra det, så er det jo dommerne som må imponeres. Nå har altså de 18 kokkene fra de 18 ulike nasjonalitetene møtt hverandre, og i morgen så braker det hele løs her i Milano. Benjamin, han har forberedt seg hele sommeren, og er kjempespent på hva han skal lage, og hvordan han kommer til å fungere under press. Han virker veldig selvsikker akkurat nå, men jeg er helt sikker på at han har sommerfugla i magen, han også. Det blir altså en knallhard konkurranse, og unge Benjamin på bare 20 år fra Norge, han må virkelig vise hva han er god for hvis han har tenkt å slå de her andre mesterkokkene. Så følg med neste gang når verdens beste pastakokk skal kåres. Vi ses! Young Norwegian chef. In fact, we think he's probably our youngest competitor. He's 20 years old. He's a musician and an apprentice in a Michelin-starred restaurant. And the clock has started. So off you go, guys. This is horrible. The dish, your dish, very dry. To pronounce their verdict. Judges, are you ready?